Velkommen til Bitzy Magicals instruksjonsvideo. Denne videoen lærer deg å komme kjapt i gang med Bitzy. For å gå ut fra Try Me-funksjonen, swiper du bare en gang fra venstre til høyre på swipefeltet, som her. Oi, en juvel! Vi trykker tre ganger på juvelen og ser hvilken figur vi får. Se, Kittycorn sier hei til deg. Hei! Lær å leke med Bitzy ved å følge instruksjonene på skjermen. Husk å alltid begynne ovenfra når du tar på en Bitzy. Ikke stikk, grip eller dra i displayet. Sånn kan du kose med Kittycorn. Vipp Bitzy fra venstre mot høyre for å få Kittycorn til å sovne. Du kan også vippe Bitzy frem og tilbake. Rist Bitzy. Løft den fort opp. Du kan mate dine Bitzy Magicals ved å sveipe fingeren over sveipefeltet og få frem matikonet i menyen. Trykk på ikonet for å mate Bitzy. Nå skal vi se på den nye magiske tryllestaven. Sveip på sveipefeltet for å få opp tryllestavikonet i menyen. Trykk på tryllestavikonet for å få den frem. Rist boksen for å svinge tryllestaven og forvandle dine Bitzy Magicals. Se, Kittycorn er blitt en frosk! Når du er ferdig med instruksjonen, er du klar til å leke med Bitzy. Men husk på, ikke stikk, grip eller dra i displayet. Trykk kun forsiktig ovenfra og ned. Du kan samle på juveler for å få flere Bitzy. Juvelene finner du i skattekisten. For å få frem en juvel, trykker du på skattekisten i hovedmenyen. Enkelte juveler inneholder spennende figurer. Du kan samle på hele 20 fantastiske Bitzy Magicals. Velg en juvel ved å ta på den. Trykk flere ganger for å knuse juvelen og avsløre en ny Magical Bitzy. Oi, det er en baby fairy firefly! Når en Bitzy er kommet ut av en juvel, legges den til i samlingen som kan finnes på slottet. Ta på slottet for å åpne det og sveipe gjennom alle dine Bitzy. Ta på en Bitzy for å velge den til å leke med. Og vet du hva? Når du åpner Bitzy-boksen første gang, ligger det allerede to juveler i skattekisten. Klarer du å samle på alle de 20 Bitzy Magicals? Det er alt du trenger å vite for å ha det kjempegøy med din nye Bitzy Magicals. For mer informasjon kan du gå inn på bitzy.com. Der finner du en hurtigstartsguide på alle språk. Bitzy Magicals. Masse lek, masse moro, masse magi.